Moving on now. Østerrike har kommet opp I 116 poeng, nå leder da altså med 17 poeng foran Nederland. Sverige ikke langt bak. Hviterussland. Det Aliona Lanska, ja. Ja, den sånne I fjor da, og fikk ikke så veldig mange poeng da. Norge får fire. So, 8 points from Belarus go to Ukraine. L'Ukraine, 8 points. 10 points go to Armenia. L'Arménie, 10 points. Elfins go to Russia! Ja, litt problem med linjen, men vi fikk I hvert fall hørt at hun ga 12 poeng til Thomas.